Hei igjen folkens, jeg har en ny video til dere i dag. Jeg fikk vape-mail fra gotvapes.com. Daniel der. Jeg har fått en Vivinova Mini Vivinova Vision sin. Det er litt viktig å presisere at det er Vision sin Vivinova. Det er en del knockoff-produkter der ute som ser ganske så identiske ut. Jeg kjøpte den store Vivinovaen. Den ser sånn ut. Og da var jeg jo så heldig å få et knockoff-produkt. Problemet mitt var at når jeg bestilte andre hoder med en annen ampere på, nei, ikke ampere, nå tuller jeg, ohm på, motstand, med en annen motstand på. Så jeg bestilte et med høyere motstand, jeg bestilte et med 3,2 til denne her. Det passet ikke selvfølgelig, så da måtte jeg jo bygge om denne her og holde på å tulle. Det gikk jo, ja, det fungerer jo, men det skulle ikke være sånn. Det skal fungere ut av boksen, måtte jeg på å si, ut av pakken. Når du pakker opp, skal du fylle opp, og så skal det fungere. Det skal ikke være noe sånn tull og vas. Så, vær litt obs på det, at du kjøper en Vivinova. Gotvapes.com selger kun originale Vision. Så det var den. Så jeg skal forklare litt ut ifra grunnlaget jeg har kjøpt den, og det er at hjemme bruker jeg en Hongkong-Kina-ting, lava-tube, lignende sak. Da gjør det meg ingenting å bruke disse store tankene. Det gjør meg ingenting. For de store tankene, de kler denne her, og det passer sammen. En annen ting som jeg gjerne skal si, det er at jeg har hatt litt problemer med den at jeg ikke får kontakt på polen. Om det har noe med den å gjøre, eller med den å gjøre, det vet jeg ikke. Jeg får kontakt med alt annet, men ikke denne her piratkopieren fra Vivinova. Så jeg ville ha noe som var litt mer lommevennligt, som går på et Ego-batteri. Det står en sånn cone på den her. Skulle jeg hatt en cone som går andre veien, så ser det litt finere ut. Men denne her blir litt mer lommevennlig, men den ser sånn ut. Og det liker jeg mye bedre, hvis jeg skal ha det med meg ut. Nå er det 2,4 ohm fordampet hode på den. Det er litt stort, så jeg skal bestille meg, for det passer bedre med 1,8, 2 ohm rundt der på disse batteriene. For de gir ikke, selv om de gir volten, så gir de ikke amperen, som dette her gjør. Og denne bruker jeg også til å teste og vise videoene, for dette her kan jeg lese av motstanden, og jeg kan lese volten. Volten har jeg målt på multimeter, det stemmer på en prikk. Og på motstanden, ohmen, så har han et avvik på 0,1, har jeg sett. Sånn som den, og det varierer opp og ned, altså. Men denne her har et 2,4 ohm. Så hvor nøyaktig den ligger, om det er der eller der, det vet jeg ikke. Men han avleser nå 2,5 ohm. Og jeg har på 4,5 volt. 4,5 volt, 4,4, 4,5 på denne type batteri har fungert veldig godt for meg. Jeg synes han fungerer veldig fint. Han gir en liten sånn fin bak i halsen, og han, ja, og så får du en litt varmere damp, som jeg liker. Jeg trenger det ikke, men jeg liker det. Det er ikke sånn superviktig, men jeg synes det er greit å kunne ha den muligheten. Jeg tar den ned til 3,3, fungerer helt greit. Jeg kan dra den opp til maks 5,2 på dette batteriet. Han kostet da, jeg vet ikke om jeg sa det, men han kostet rett under $10. Til sammenligning så tror jeg denne her store Vivinovaen som jeg kjøpte i rip-off, den kostet $6 eller noe sånt noe. Så da er det noe som skurrer, så det burde jeg jo egentlig tenkt over der og da, men jeg var litt sånn shopping i brygge og handlet i hytt og dynevær. Men nå har jeg bestilt fra Gotvapes,
ser ut til å være et veldig bra produkt. Veldig kraftig, stødig produkt. Så dette er jo ikke en review i den forstand, for jeg fikk den i dag. Så jeg vil ha den litt over tid, og så kan jeg komme tilbake med en oppsummering og en anbefaling til eller fra. Men ut ifra sånn som han ser ut her, så ser det veldig bra ut. Jeg gjør den standardtesten som jeg alltid har gjort. 3 relativt lange drag etter hverandre. Er han tørre? Er han brende? Så har han litt dårlige odds for å overleve i mitt screen, for å si det sånn. En 4-4, 4-5 kan du sette på. Jeg kan sette på 4-4, og så drar jeg testen min. Ikke noe tørt, ingenting. Ikke noe tørt, ikke noe brent. Helt flott, helt flott. Jeg kan jo vise den her på 3-3, for det er jo en del batterier som går litt lavt. Jeg vil prøve å vise den på 3, det har jeg ikke prøvd forresten. Det gjør godt med damp. Smaken blir litt sånn avdempet, men det gjør godt med damp for det. Dette er 7 Wolves fra Hanseng, som jeg kjøpte i forbindelse med noen andre produkter som jeg bestilte. Så fra gotvapes.com, rett i underkant av $10. Foreløpige tanker rundt det, virker det som et veldig godt kjøp. Jeg kommer tilbake med mer konkrete anbefalinger om hva jeg synes. Så får vi se hvordan han oppfører seg litt over tid. Så det sier jeg bare god damp, og så snakkes vi. Hei og